Ja, hjertelig velkommen av møte. Stolt til å sitte så mange. Akten for meg her Ebenezer-kåret, og vi lagt ut vi sanns noen lamper verdt der, omsetter ønsken Worthy is the Lamp, som Charlotte Wali har omsett. Vi får ha tekmastolkning her, til dette møte, og til å sitte her framme, så at om det også som tørv av tekmastolkning, så er velkommen å sette deg her framme vi. Vi får nu at Sintja Sanchen, Onkun Kilta Morgon, nummer 1200 og 94. 1294. Thank
hej tids. Velkommen til Uppbyggingarmøti. Her vi for at låsninga sammen har några sanger fra Evenezer-koren og en tale fra Jonny Kjemne og Era fra Høgna Johansen. Ja. Det er spennende. Jeg skal lykke lødden i herrens henter. Herre, takk for at vi denne affär kunne komma sammen som syskjen herre og minnes til og at låsninga og lovprysa til herre og eisen høyra tutt år og tunn båskap herre. Testa for tannmøllegan og jeg blir det som være tja Jon og tja Høgna herre at de må bære båskapen rett fram og at du måst tala tjøkken tar herre. Blir det for okkon som får lust herre at du må åpna gjørst okkara til din båskap herre og at han må tala til okkon og vi må skilja han herre. Jeg spør om at du må ha denne hver den i hånd over møten noen og timon som skipa 4. Ja. Uten navnet. Amen. Kåre for nu at synja sanchen trykka farløy til himmels, gengas kanon best, til røyne rest. Og til et han båskap og vidrøyne er synja ut, og bid om at om det skulle være onker som ofrelster her i kvöld, at du måste omoksekta og tekane støv for herren, er det være forsøtt. Trykka farløy til himmels, synja vidt. Gongur fram a kongalai Han mer djevor meie Byrster oi mer gleie Ber meg fram a kongalai Trykka farlei til himmels Gengas kan og ber du regn og rest Trykka farlei til himmels Ber fram a kongalai ei tu gongur Drala ei longur Men fær fram a kongalai Herren gongur vid her Englar vysa vi her Genga fram a kongalai Trykka farlei til himmels Gengas
var Jens Andreasen som är sålorna här, hvis också stod vi i Iva. Nu får jag vita Sintje Felaje, god till utentraje Mana och Sol, nummer 1400 och Holtrus. Vi röjser kom. God till utentraje Mana och Sol, gav och liv och Kjemmene tjena. God dagen, og sommel, og måtte Herren velsigna den bådskap som jeg ikke bærer fram. Vi skal lese disse versene som i skriften til disse møtene stender ui. Og i hans fyrstan, hjertet tykkere åttes ikke, til tryggva av god, tryggva av med vi. Og i huset færesmåns nokkur bosteier, vært ikke så, hei jeg sagt til kontea. Tøy færre at gjøre dikon sted til reier. Og ta færre borstor og har gjort dikon sted til reier, kom atter og tætje dikon til moin, så tid skulle være her som Og her som færre videre til veien. Thomas sier vi han, Herre, vi vet ikke hvert og først, og hvordan kunne vi vite veien? Jesus svarer i honom, veveren, sannleiken og løyve. Anken kommer til feiren, utan vi mer. Jesus og lærersvennerne kommer til Jerusalem til påskehøgtøyene, og nå halter der kvultmåltøy og eta påskalampe. Og skilje ut fra som teksten at her 8 fotler, og jeg trykker at her eisne spenter. Her spenter, tog man Jesus nu for at stående rydtje, som profetene i Gamla testamentet av å tale om, her han skal være konkur. Men her eisne ørkjemleier av å tale Jesus her hessa senaste deaner. Her han nå tås om at han får være tidsjon og være dripon. Og lesa en henting som Markus her, og Jesus ved sammen med lærersveinen til Jerusalem. Han gonger undan, og ta sender, her var det fotler av 8 lærersveinene, og de som fyllde vi var rødt. Og så lesker, at så får han å ta seg om hvordan det får gangast, at menneskesåneren skal være given høvespressen og hinnom skriftlærte opp i hentur, og tar til å døme han til deia, og gjøre han heitningen opp i hentur. Tar til å spotte han, og spyte av han,
huflånge han og drepa han, og trutjar det etter skal han rysa opp. Nå, skilte lærersveinene hentan båskap. Legg mest til hva han hentet beint at han av. Ta for Jakob og Johannes syner Sebedeus til Jesus, og søtter vi Jesus. Mastare, vi vilja feien at du skal gjøre til fyrir okkon som vi nå færre bia til om. Han spurte der, hva vil jeg dit at jeg skal gjøre for tikkon? Der søtte og gjev okkon at vi slipper at sita annar vi høgro og annar vi vinstro li tøyna og i dørd tøyne. Jesus sier vitt her, tid vet ikke hva tid bia om. Ta skilt ikke skriftene, dette som Jesus taler om, at han først skulle loja og dodja, men ta var spenter til nå får Jesus helst å være konkurren som skulle reka romverjar ut. Tar hugsa om dørd Jesus her han skulle være konkur, men skilt ikke til dømes profeten Isaias som sier, han var ikke fævor, og han hei onka dørd. Nå sier det der til bors sammen med Jesus. Jesus vaskar dem noen fødrene, og Peter motmelder at Jesus skal gjøre et arbeid som hørte til en trell. Men Jesus ville gjøre dem en fyrdømme. I samme kapittel forteller Jesus dem ser rørter at en av timen for å switche han. Og Johannes fikk vite fra Jesus at han som han dippet i bitan og gav bitan til, det var han som skulle switche han, altså Judas. Og så leser det derfra at Judas får ut i myskere. Så minner Jesus der om at elska kun annan. Og hettar at brorkærleikken, tarramidlen, en vittnesborer for heimen om at her høyrer Jesus til. Og til enten sier Jesus, bare fra man undan hesen som vi les, vi Peter, at Peter tog for at avnokta med. Til skyldet at her lærersvannene urskjemleier, ofrier og gjørsten tarra, og Jesus sier vitt der, hjärsta tikkara, åttust ikke. Han som selv var stått etter og ikke ser man rundt i at leita seg trøst til sovande lærersveinen. Her han ber og i ankjust og svarten var som blåstråpar. Han trøstar nu sine elskede lærersveinar. Og i hese versene som vi les, her så ikke på en måte alt forløpet fra at vi frelsegrundarleie er lagt, og et menneske kommer til trygg, hvordan Herren leier, og så er han til søst, da Herren kommer og teker til frelste heim til søen. For å komme til god, så må dere komme ut gjennom Jesus. Jesus sier selv, han skjer det til papp, er vevoren, sannleggen og løyve, ønsken kommer til ferien utan vi mer. Dette er på en måte en ekskluderende bådskaper, som sier dere til at det er bare en lei heim til himmels og til gjennom Jesus. Til tryggva er god, men tryggva er med vi. Og i versene som går låse, så tykker eisene at grundarleie under frelsene være lagt. Kanskje at dere synder innpakka. Jeg halte ikke til Jesus taler om at han får borster, at han mener vi at han får til himmels at fyrreika bosteinar til okra. Men jeg halte at tog jeg leser bant fra man undan at Jesus sier i huset færsmås det nokkur bosteir. Og så sier han at han får borster. Og hva merker til å få borster her? Jeg tror at han merker at han skulle fære ut til Golgata. Det er for at en menneske skal kunne komme inn i bosteinar til færen, så måtte Jesus fære til Golgata at åpna en livande vei vid deia synen inn til god. Kristus døye jo eisen i ena for synder leser hos Petre, rattviser for årattvis, for at han kunne leie okken til god. Han får legge et grundarlig til okken å komme hjem til ferien. Og så taler Jesus eisene om bosteinar, om himmelen, vet der. Særlig vant av kristne, at Jesus er borster, men han får å komme atter,
at teka lærersvennerne og utle frelste til søgn. Lærersvennerne visste ikke at den underfulla framtøy heima til ferien var oløselig tenkt at Jesus skulle luja og dødja av Golgata krosset. Grunnt av hæsson som Jesus skulle gjøre fyrir der, trøstar han lærersvennerne. Hjertet dykker åttsik. I ferie gjøre nega som kommer at trykja deg bostad heima til ferien munnen. Og Jesus for å komme atter, som vi leser om i skriftene, han for å komme ned i luftene, ikke langkår, og så han skulle ha deg først røys opp, og så han skulle åker som livet som trykk var Jesus, vi har rykt opp sammen med Taimon, for å møte Jesus i luftene, og så for han å leie oss inn i Jesu bosteinar, heima til ferien. Og han sæla vogn som åker eier som kom til trykk var Jesus. Hvordan nær det ikke disse løte? Så nær som omkant og i fyrr. Og det kommer så nær at henting kan hente kurja løte til ikke som forar fyrir at hun kan hente nå av Jesus fra kom atter og teka syne bortur. Og leser skriften om tetjon i samband med enda tøyna. Til imskar avskående om når Jesus kommer, nevnte Svenne kyrkjode, Arne trångtene, midt i trångtene, vi enda trångtene, og enda som sier at han kommer 18.000 rydg. Personlig trykk vi at Jesus kommer atter Arne store trångtene. Arne dom og gods for iverhentan heim. Og lesa i bare i Gamla testamentet og i evangelien om en særsteka trångtartøy. Vi skal komme iverhentan heim av sørste tøy. Ja, det har alltid vært trångtur. Her bare jøtar og kristen har vært øyelig edsøkt gjennom ultenar og vært eisne i det. Men måner at heimen edsøknen og store trångtene. At han hatt at løyingene som de kristne i færne gjennom og færre gjennom fra hessen heime og fra Satan og hans åndskaper herre. Men den store trångten som fer i hverandre heim kommer å være domer gods som fer iver til som har vært evangelien og løyen. Til de som sier at dere skulle ikke tale så noe om endatøyene og profetiene, så det så noen imske meninger om dette her. Og det avvirker ikke frelse akkurat. Nei, det gjør det heller ikke. Men, og må ikke si at det omkring tøytning hever, det som så noe omtale i skriftene. Visste du at 25% eller kanskje mer av det som skriver i året gods profetisk året har samband vi enda tøyene. Og anker sagt at hvor jeg vil profetere om ta fyrre kom Jesus da han var føtter og lei og døye. Hvor jeg vil profetere om det, så vil det profetere skjeiferer i samband vi at det kom i hans herre, nere i luftene og nere i hjørne. Så kom dere si at det er omkring tøytning hever, det er så nok vidgjørt i året gods. At det er lett om profetiske bådskapen i Bibelen ikke rett. Og eier granska Guds år, og eier fylltja vi i tøyene som går livet i, for å være for å døme om tøyene som dere jo i. Jesus sier en av vi farserene her, om kvalitet sier tid, vekkere være godt, til himmelen reier. Og om morgenen, og i det er ildvever, til himmelen reier og dimmer. Ja, utsjånt himmelsins doa tid og Kina. Men tetjen tøyene doa tid ikke at tøya. Og kunne ikke avsette det og tøyma til Herren kommer. Men sambart åren hans kunne gå døme om tøyene som dere livet ui. Og livet er en avtrekken heime. Nokva brøydningar fernet fram til senast i årene. Og det er tidlig som skudsen vi har drevet opp av luftene som minner av at dere er i affær inn i sørste det. Og mange mennesker er i åttafot. Ganske en som lærersvennerne var i åttafotler til det sålt etter bors sammen med Jesus. Iverganger brei ikke i Europa. Naturvannlokker såsom hjerskjolta gjør omskje. Verlags brøydningar løypa 8 av folk. Og har opplevd sjuke globalt.
og for heimeren at oppleva mer av tog, lesker i skriftene. Kristen og jøtar vil ætsøkt som omkande fyr, særlig i de muslimske landene, og jøta hetre brei ikke i nokvare fyr. Krutjer i Ukraina og i Israel, og hva dette kan utvikla seg til ilt at vita. Det kanskje som å lese til Lukas her da stender skriva, at av hjørne skal ankjist og vonløse komme tjånar, til havet og bildtjene her brusa, og mennesker ørmaktast av 8 og ankjist fyrir tog som i gjerrar ikke kjemur, tog krefter himmelsins skulle skakast. Men det er jo en slukare tog som hesare, at Jesus kommer ned i luftene og teker henne heim til søgn. Og fer Antikristus at støya fram som en friarmæver etter det, og få å le en stuttan fri, her gjør Aron hin veldige øyelige trångton til sørst prester og han. Og vi vet ikke, skulle det åttast? Nei, sier Jesus. Han får komme etter og for å teke henne til søgn. Og til Lukas sier Jesus såleis, men ta og hetta fer at henta, eller bryar at henta, ta ikke sånn tekene til alt dette. Rattet tykken ta opp, og litt i høtten tykkere, til ta narskast endurløsing tykkere. Som sagt, så er tekene togene som sier at Jesus kommer kjøtt, og skal jeg nevne noe, at treet, Israel man være største tekene, hentan tjåen som var borte av heimskorten i nesten 1900 år, men som i 1948 kom heimater til landsut, som profeterer om bare i Gamla testamentet og i Nya testamentet. Israel er Guds utvalda folk, og har en omedelig tøytning, bare i samband vi fyrirkom Jesus her, da han var futter og gav løsut fyrir okken, og i samband vi seitne kom Jesus her, nira hjørna, da han skal bjarka gjøten og bjarka hesare gjør. Satan er rønt fra byrjan av å fåra frelse i atlan gods, avkom kvinnerna som vi leser om i 1. Mosebok kapittel 3. Og her leser jeg at han fikk vite at avkom kvinnerna skulle såra høtt i ånen. Hette avkommet skulle komme av Israel. Og tog jo Satan rundt at virkelig menneskene at søke et og at øya Israel, bare i Gamla testamentet og i Nødkjærtøy. Jesus kom, han får ut til Golgata, og hva gjør han av Golgata? Han avvåpnet i tykkene og veltene og gjør det til skammar for egen aldra, ta i han av krossen og vurste ikke som sier her i utheimen. Han såra i høttet av Satan av Golgata, krosset. Takk for god for det. Men Satan leser en, og han er jo lykka ny til akkurat de er vittat menneskene at gjøre av i jødiske folket, og er forfyllt dem kristne. Han forfylser jødene til jødene har en tøyende leiklot og enda tøyende. Og å lese om Satan i åpenberingsene at han er han som vittleier atlan heimen. Han leikar ui, og han vet nok at tøyen er så stort til hånd. Utle jøda i Akstrand og Nysjøen Ultnar, og jeg finner folk har skilt at det er en av sjønlige bardeie som fer fram i himmelrummen, som er årsøkjen til antisemitismene. Hitler rundt det at gjøre det sammen, som man kan rundt at gjøre imot Israel, Nysjøen Ultnar, at utrota jødene, så god ikke skulle kunne fullføre sine atlande djungmenteir, hans utvalgte folk. Men tror jeg etter 17 hamspartiet var jødatjåen endestående. Fortell ikke for mer at Israel er endestående, og som sagt vil at her var stjålet landet fra Palestina. Fortell ikke for mer at det er årsøkjen til antisemitismene. Jødene har vært ætsøkter og i ulter, men det er ikke landhøtte. Så fortell ikke til for mer. Hette at jeg finner mennesker å vakna og se at det er nægget attanfor alt som fører fram. Det er mange tekjon som vi skal nevne, som greit viser at dere er kommet inn i seneste dier. Ultøknen som går bruker det, er det greit tekjon om at dere er kommet inn i enda tøyene. Alle heimer og lesker om i åpenberingsene kapittel 11 skal fylle vi tøy som fører fram i heimen og i trångtartøyene. Her går lese om 2 profeter som skulle profetere. Og tøknen merker dørsens som er omtalt i
Uppbyggingarmøti kapitel 13, hon klar. Hon langt avprøvet både i Sverige og i London. Her chip vi sett inn. Og det vil akkurat det, vet jeg ikke. Og nå nok taler han om vidløyke. Jeg leser Elon Musk, som rykmøren, han tar seg om at i fremtiden er det bare roboter som kommer til å arbeide, og menneskene de kommer ikke ha å gjøre for å lete etter mening ved løyvene. Så langt trykker ikke for å komme. Men dere leser jo Uppbyggingarmøti kapitel 13 om en mynd som enda skal kunne tale, og som menneskene vil begynne om å tilbe. Mynd av dørene. Paulus taler eisen om enda tøyene, om hva vi skal se med sjamannalintet ta i enden kommer. Han sier så løs i 17 Timoteus, men hetta skal du vite, at det sørste døven skulle komme torrfører tøyer. Og legg mest til hva du kommer. Hetta er så alvarsamt, og jeg heldur passer så vel til tøyene som går liv i det. Ta skal menneskene være gode i seg selv, peningakær, greiparar, hukmåi, spottarar, foreldren avløyen, åtakksom, vannheilu, kærlagsleis, åalytande, begtalande, åfrahaldande, åmild, utan kærlaga til det gåa, svikafull, huksunarleis, uppblåst, slik som elska listersøynar meir enn de elska god. De skulle eitast at åttas god, men avnokta kraft Guds åttans. Hette nok nega som Marla minni hos sermert menneska, lykkes jo en fattelig. Men hette nega som særlig kommer av sermertja menneska og i enda tøyne. Og jeg tykker at hette nega som sermertjur tøyne og enda snøysruggen innan åkon som kom til trygg var Jesus. Ellers sier verlig god. Jeg sermerter av verlig om Guds åtta, så er det avvirka det mot dagliga liv. Etter livet og en hatt, her i verlega noen vil, og mine livsførselig er nok til at jeg trykker av Herren Jesus. Tøyen som går livet i, hun er så mest av njåtan og underhaldet. Og til torrførst trykker vi i det. Torrfører enda nærkende å være at liv og et liv i samfellet av Herren og etter året og vilja hansara. Tøy minner Jesus og kun eisen i samband vi slukt som det, være dikkun at gjørst og tykkere omgående være tyngt av nokvare njåtan og drittskapet og storan for i hesen løyve, så hinn dævor kjemur av tykkun overst. Eit som eisen ser meg til tøyina som liv i at tøyar anton snøykjes inn i samkommer og kyrkjør, og tråkar bostur til regler og til lærer som kan sutja så greit i Bibelen. Avgangen er å medalja stårer, trøste fra tøyen er så størst. Og til en mange som bare har hod til å standa vel i egen av tøyene og tøyarandanen, og tillega samkomna og kyrkjena til tøyene heller enn til årgods. Paulus sier at Anton sier bandsam at av kommande tøyen skulle noe fattla fra trunne og halda seg til vittleiande andar og lærdomar illre anta. Vi hykle lielærere som brennemester i sunne egno samvisko. Og ta i talan om å fattla fra trunne her, så talan om å fattla fra lærerne og i året gods, lære apostlarna. Kyrkjer og samkommer kring heimen, nokva stene, venta seg fra min reglene i skriftene, og til dømos borster fra tøy at frelsan vi trygg, utan versk, utan halsier. Venta seg borster fra tøy at neger er frelse fra, og neger er frelse til, at det tvei støy i avleggene. Og jeg skal bare nevne et av træd, og til skipan gods og monene mellom mann og kvinne. Det å gjøre kinene til antjus, som så nok framme i det, som en hoan imot gode skaparen. Tøy sier Paulus så alvarslig vi Timoteus, hva det bjergjen som for utenlisen her, hvordan skulle han være varvet som tryggvande og som samkommer? Her sier Paulus i Timoteus, vittne for gode og for Kristi Jesus som skal døma livande og deg, og vi åpenbering og rydde hansara, prædika året, ver ujene tøy og autoy, sannfør, rausa, amen vi ødel langmåve og lærdome, tøy skal komme, tøy det ikke vilja vita vi inn i heilnomo,
eller sunn og læro. Men ettersom en egen list, og tenker seg lærere i håpatallet, alt det som det kittler det i øyrene, og de skal vente øyrene fra sannleggene og vente seg til eventyr. Så legger han seg og sier, gå til Matteus, vær troer og i øtlån, loj ilt, kjer versk evangelist. Ikke given av kunnskjer evangeliet, gå til dere, og jeg halte av fram av kunnskjer evangeliet om Jesus. Hesten heimer vil større av en hutinga, og imot i øtlåntøy som av gode, og røyner å bråta alt det som av gode nyer. Paulus skriver til i Efesos at de framan undan til levde etter tøyer andan i hesten heime, etter hutingan i hervalten i luftene, andan som nu virkar og i bøtnen av lyttensins. Og her spyrir jeg meg sjálvan og kunne gå til hver standa okker og i øtlån hesen. Ikke vætsjon, liv og samfunnet i herran, så kunne være varvart. Onker har sagt, jeg har sett denne fremme av spørningen enskene, okra liv on a playground eller on a battlefield? Okra liv som en speleplasse eller og en vujvøtle? Paulus minner til tryggvann han sier, lete dykken i ødel herklei gods, så til kunne være ment av standa dykken mot svik og all opp om djevelsins. Så ikke akkurat som det bare er ikke vi blå holdt. Nei, men vi tikknene og veltene, vi herrer heimsins i hesson myskre, vi ante her åndskaparins og i himmel romenon. Og Galosja byrja vi at Jesus sier, og ta i færre borster, og jeg har gjort ikke stedlig reier, kom i atter, og tæl stikken til moin, så tid skulle være her som jeg er. Jesus fra kom atter, sampart tøyar teknen og gode tykker, så kom til han godt komme bant nu. Og vi ikke tøyma eller det, men til ikke som forafyrre at Herren kan komme nu. Hvordan får jeg til å gi møte Jesus, ta han kommer ned i luftene, og elsker i frelsere, som elsker i åken og gav seg sjølven for i åken. Gleder åken til å komme i hans herre, ikke spent. Livet er samfunnet i Herren, så andre kan søke Kristus og gjøre. Etla livet går bare som utle hinne kjera. Johannes sier så leis og i første breven, og nå bøtten mine, være verande i hånden, så vidt, ta i han åpenberast, kunne hava dirve, og ikke være til skammar for i hånden, og komme hans herre. Livet går i seg vannet, så kommer det å brøyta kra liv, så går ikke livet som hinne. Johannes sier eisen i første breven, kapittel 3, til elskar vi, nå er vi bøten gods, og ikke åpenbære enn hva vi skulle være. Vi vita at da han åpenbæres, skulle vi være hånd og løyk, så vi skulle søtja han som han er. Så sier han, hvert han og hever disse vant til hans herre, reinsar seg sjølvan, enn så han er regner. Livet er verlig og hese vant, og gjør dere det, så for liv okra at brøytast og alvera samsværande vi tog som Herren vil. Jeg minnes om en baden og jeg har omte nevnt før, at Frøyker Konkert han lukkjende vidtja i fyrjon, han skulle eisning komme til Porskjere. Utle bygdene for å rotta, å sette i stand, å mala, hus og gærer, tog Konkeren for å komme. Vant han om kanskjen, gjør det til at utfor i gang vi hettar. Og jeg minnes at den gravmaskinen for nye Stora her i Porskjere, som da ble brukt som IRF, vil brukt i det, og rensa i et annet. Og så kommer Konker, og utvar i verker og uleton, og stod her og tog ikke mot henne til han kom. Hvordan er det vi til og mer? Livet går i hans vantane at Jesus for at komme. Og å bo etter Herren, som er kommet til trygg for han, men bo i veldig han etter henne. Jeg bor ikke etter trongtene, men Herren kommer å frelse meg fra reiene, som kommer i hentan heim, og takker meg hjem til søyn. Jesus kommer kjøtt gå til dere. At takke ut til søyn som trykker han. To som er gjort av Jesus som frelser av tøyen, livet til å hese vantan. Og jeg vil eisen spyrre til som kanskje kom inn her, som ikke er til mot Jesus. Gå videre. Kommer Jesus atter og toer etter. Ta være rikt. Ta for en vittleing i hentan heim. Og de som har hørt evangeliet, har vært evangeliet avløyen,
til for å trykva likne det, og venta seg til Antikristus, leser vi i skriften. Vente til Jesus, trykva han, gjev honom lovtøyt. Vi skal enda bare vi sitere det verset ur Sandsjønnen som Peter Haberg, jeg minns ikke at det var en Yrstjan eller Tuttjan. Hver kan så navnet Jesus ukka et byra brost. Og så sier han de ene versen i samband med det, at du hittar fram etter, trøster til skoa fram og vita at han vi, kærlagsfullt han tar fylkjer, djever tar kvult og fri. Veren myrsk og avtrykk, reis kva nutjan det, men han sval som frelst kan kvila, trygg og gled. Godt å kjenne Jesus, og kvila i hånden, og vita hva det som henter nå, så høyrer jeg hånden til. Men de Herren var signet sitt år, og møte framvis. Amen. Vi får nu røyse oss og synge sangen nummer 204, hver kan som navnet Jesus. Welcome.
for Korea Sinja, av Golgata her Jesus for neldur krossena, og det Brita av alle Smith som synger solo, og at han så taler Høgne Johannesen. Ja, godt å være varmt. Vet du ikke? Helt Jan, vi fyller som og kaos i kveld. Det nok spennende. Første pætsbrev, jeg vet ikke hva jeg vil lese til. Det skrivet til samkommer som færre gjøknon, store avbjøringer, her omstøver, og det tøyer livet så leis. Vi færre gjøknon ting, og de merskjøkken, og Orgods nok det ikke han parst av kristna løyven. Men det ikke okkon at varvaita
rätt fokus och jöknda. Och rätt andal sinnalega. Oavsett kvart I för jöknda, oavsett hur heimren ser ut. Rätt fokus och rätt sinnalega. Da Paulus skriver i åren her at alt samverskar teimulig goa som elskar god, så det som han sier til, at god virkar ut i en løyve. Sjøksten atlar, huksande omstøver, bergåar og rinkar, for å fullføre suttversk ut her. Tutt løyv konstant, tilkom der god virkar ut her, at fullføre nekka, glem ikke det. Til tøytning, ikke stagnera. God ikke virka nekka, og til løyve. Og Jakob sier så leis, Sunne brev, han sier, gledes til de kommer I alskjens frastingar, det kan jeg si på til rønter, avbjøringar, han sier gledest. Takk imot tog eisen vi glede, ikke bare sikringen noen, men eisen rønten vi glede. Tog, ta virkar tål. Ta virkar tål. Og tål leie til fullkommen versk, altså Guds versk, så at jeg kan være fullkommen, heiler, og ikke vantar å atja mer. Hatt enda mal med løyve. God ikke virka nekka og I mer. Jeg må leta god arbeida og virka med løyve. Selv om Persbravet skriver til Tryggvann som jøkken løyingar, og til løying, så fokus braunen ikke av løying. Hatt tøytning. Det godt som Jan sier, vi må skilja tøyina, skilja omstøvnar, men ikke være tidsen av båle. Let ikke dominere av omstående. Var et rett fokus. Som nøyet hvis jeg skal leve et andaliga sikrande levande liv. Til tøytning. Det tar jeg varvet at her fokus av male. Det tar jeg varvet med. Kjøkken liv og til tøytning. Og Petersen brevet Her legger dent av fokuset. Han sier på 3 punkter som har allstående tøytning kvønde. Om vi skal doa, venner med vi av vera, et av liv i her fokusen. Og til 4 Persbrev 1:13. Han skriver, han sier, «Gyre tui lendar sinnestikkara, veri etru, og sitte helt og fullt vonddykkara nøyena, som tykker veitis ui oppenbering Jesu Krist.» Det 3 punkter som har tøytning. Det første var gyre lendar sinnestikkara. Og myndene brukar til enten av en belte som du spenner mina, eller at du spenner, hva sier man, spenner brynjena. Altså, det sier bare til, det myndar tilstanden. Her orvetjen, her til reier, til steier og klare min sinne. Det sier bare til fokus. Orvetjen, til reier, til steier og klare min sinne. Faktisk myndene hermanne ut av fronten som klarer at fotgjelen kommer. Han tilstanden må hevas med tryggvant. Kvann det. Hatt avgjørende. Og det mange vers I Bibelen som sier på han tilstanden i okkar løyve. Til dømes at jeg var orvetjen og jeg tror til bønner. Men ikke orvetjen og til reier så gong det ut I mitt bønnerløyv og gong det ut I mitt bønnerløyv så avvarsker det mot løyv. Okkar bøn, hon rikar, kjenneit. Men ta I ikke klarheten noen andalega. Ta I ikke orvetjen, så avvarsker det kraftene og mine bøn. Og minne henter. Rombrød kapitel 13, vers 11 sier at tøyene kommer vakna opp på svøvne, tøyene mer. Tøyene mange okna tørva at vakna, bare vakna ur svøvne. Bare vakna ur svøvne. Det den største demoniska avvarskanen av Guds folk. Det svøvner. Det svøvner. Tøyene kommer å vakna på svøvne. Tøyen nær. Han legger denta akkurst kjemur. Akkurst kjemur. Vi klarer. Vi vetjen. Vi orvetjen. Vi det steier. Ser steklet ta I frier valdar. Jeg har ikke hukst om det. Ofta tar jeg ofri kjemur, orek, tar vetjen, tar frieren kjemur, det tar vi såna. Tar frieren det tar vi mest vanta. Ofta ikke det vi skal leve oss andaliga toppen, skjønner Fjalla hatt, det som alltid så godt. Heldre enn dalen som strøyast. Det ofta toppen vi størst vanta. Det tar dalen tøytning. Det dalen
heldur okkur vætjen. Takk imot rundt og leisene. Det er friere valgte at ikke varnast det her som snudt seg i nåkon så rævlig speklige. Og er tidsna bål. Ta det sier friere og ikke vante til at kom Jesus her. Men han er galtande alltid. Ta det sier friere og ikke vante. Hva skjer da? Det tar undergengeren kommer. Virkelig reier. Vi er orvætjen. Lær orkots. Vi så ikke som døvån at frier tøyer har gjørst noen minne væren til tøylet. Gjørst noen mer naiv. Frier tøyer fører til ofrier tøyer. Så det er ikke orvætjen. Tross avværingar, man var tidsen av båle, hadde gjelder eisne andalige. Et eller tjonabande. Det som tås av et tjon som strøyast, høyre til konstant. Kanskje konan sier, mæren som er ikke helt til stedet. Så spyr man, hver er han så? Jo, han er her, men han er ikke ordentlig her. Han er ikke ordentlig her. Han er ikke ordentlig mentalt nærværende. Det er som om vi er sammen, men ikke ordentlig sammen korsene. Og tar det ting kom inn, ikke sant? Vi tøyene. Vi også om åretøysene 5-8 som sier at kjelda tøyene vil sikna, glede i kono, ungdoms tøyns. Miss ikke hattar. Miss ikke hattar. At det kattler var orvætjen, vil steger, vil klarer, er verarbeid. Altså tilstand har tøytning. Og så hver du verst, øtlen omstøven, øtlen løven, bare være til steger, er være orvætjen. Om vi misser hatta, så misser alt. Ansett en tjonaband til familieløyve, et års nærværende, til steger, orvætjen, men det er ikke det himmelske enn, men at her gjelder andal i eisene. Ta ikke røkt mot samfellet ved god kvann det, ta ikke røkt mot samfellet ved andre gods kvann det, så kommer ting inn og mot liv, som avvarskar med, mot sinne, mot hjärsta, mot avgjerer, mot kjensler, mot tjonaband, mot familie, mot arbeidsplass, på en gjerensted, alt, men andalige vokster. Om jeg ikke er andalige til steger, så kommer ting inn. Og det kommer avvarskar. Det vil ikke stanna vidt, vi konstant overføra okkon sjálve, alla tøyna. Det som valdar okkon, det som dominerar okkon, og jeg avgjer om det som dominerar meg er myrskur etla ljós. Jeg overfører eit av oss nær. Alltid. Og Jesus sier, han sier, ljós livsens, han fylgjer mer skal ikkje genge myrskur. Vi kallar genga liva og i ljósnum. Husk på det, det her to. Hatta to. At du lever i ljósnum, og du overfører ljós. Du er orvætjen. Vi har alt det som skal til orgods for å leva og gjøre seg ljósnum. Så ikke man alt for svart her, det er ikke det som ikke mer. Kanskje myskri hever sørla alt et løv sunter. Møvliga. Til å mist alt, det er negv. Og så øtter av myskrinum. Det kan brøytast. Du kan enda noe just. Lær orgods. Tutt løv kan ombrøytast. Om god og god bor i her, hugsa om ting, så er ikke mørk fire hva god kan gjøre til en løv. Jeg må si hver to erst. Jeg må si hver til omstå er. Ikke mørk. Hvis du lever om. To avgjør til hva støye til etter god virka og til en løv. Jeg vil så yngst jeg vil løv til at virka atlan veien. Atlan veien. Du løv ser ørvis ut. Samkomna ser ørvis ut. Dette landet ser ørvis ut. Hvis jeg løvde god å virka atlan veien og i min liv. Nasta punkt i denne versen var, jeg skriver Peter, veri etro, at vi klarer, skjønnet, vi reier, men vi reiser etro, sier han. Orgos gjør greit til at vi ikke gjør strutsjen av vøyene, men mynden her er bare til at anse etter øtlen tøy, som kan avvarske han her orvakna andalige tilstanden i min liv.
Hva kan avvarska med så ikke langer er orvetjen. Det er det som hatt her avvarer om. Det er mest bare varveit tutt sinne. At vi blir klarer. Ja, men det er varveit tutt sinne. Og sinne er så ommetelige avvarsligt. Det vet jeg. Onkel sagt således at bare 20% av hver kjenslen at du skal føle 20% er verligt. Hva det passar? Det vet jeg ikke. Det vil si at ha du heldig asten ytla til, ytler modet her. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke lytte kunne gått fra kjenslene som spiller vidt. Ikke hesten er verligt. Og motsatt, da alt er galt i det sarste, og det sarste ikke. Og tog jeg være videre negativ sinne. Man sier eisen at det skulle 5 positiver til for å balansere et negativt. Husk meg der? 5 positiver til for å balansere et negativt. Ikke for å latt om ditt sinne lærer orgods. Ikke for å latt om ditt sinne. Du skriver Paulus, takk for jeg hoksan til fenka. Takk for jeg hoksan til fenka. Ordet sier så leis, varveit hjärsta tøtt fram om alt og i varveit verer. Fram om alt og i varveit verer. Varveit hjärsta, tøy ut fra tøy gonger løyvi ut. Om ikke varveit hjärsta, så avvarska til resten. Okay? Om jeg ikke får jeg makt til munni og en sinne, så misser jeg resten. Lær orkots. Paulus legger i Rombrand 12, han sier at vi er leta andre Guds omskap okkon vi enda nødjan sinnesokkara. Andre Guds må sleppa at omskapa mot sinne, at det er tøytning. Så for avvarskan skal jeg anse etter, og det kan være en lenge liste. Det første er typisk synd, laster, synd binter. Vi er med synd. Synd binter. Ikke færre strøy ved synd. Ikke spela ved synd. Ikke kjempa ved synd. Orgus lærer vi at flutja synd. Det kan ikke vinnast. Flutja synd. Synd dolkar, synd tykker valgte. Jeg kan luta binter. Det går tøynt ned til at vi er deg fra syndene som trykker vant. Vi er deg fra syndene, og det er livande for gode i Kristi Jesus. At det går tøynt. Vi er deg fra syndene. Livande for god i Kristi Jesus. Og jeg kan vi andre Guds deiagerer likamsens. Hatt er god tøyenter. Til tøyen som strevast. Jeg har alt det som skal til for å leve et andaligt sikrande godligt liv. Alt det er givet mer. Jeg kan leve handan syren om jeg velger, som Paulus sier her, at rokna med deian. Rokna med deian fra synd, fra myrskenen, fra forstøyene, fra alle tøy som hever skapt meg til en tøyene, som ikke er av god. Om jeg innså ikke handa verleika, er deir fra syndene, er livande for gode, vi Kristi Jesus. Hatt er god tøyenter. Synd og myrsker kunne avvarska og en andelig tilstand. Og tøy skriver Paulus i årene, han sier, haldinger fra øtlån, hvordan til enn ser ut, hvordan til enn ser ut, ans etter til en sinne. Vi er fanatisker om ditt sinne. Okay? Vi er fanatisker om ditt sinne. Hva slipper at avvarska? Du for å bjerge deg selv og bjerge øren. Et annet som avvarskar er å ta røtter, ta møleikar som er her ute, som bjør til det som ena god kan gjøre. Det som bjør til det som ena god kan gjøre. Jeg elsker åren til David, ta i hev god i himmelen, ta trai i ånkon øren etter av hjørne. Ta i hev god i himmelen, hev i alt. Jeg trai i ånkon øren etter av hjørne. Så hver vendig meg ta i oppleve møye, måtløse, ta det tvistøver, trupeleikar, ta ikke ordet for skila tingene, ha spurningar, ta heimeren skramda, hver vendig meg. Det er nekka røtter ute. Nekva røtter, men hver vendir mer. Da han sier så leis, han sier, jeg røyke, sier han. Ta i andre at her nikotini og i meg, ta kviler sinnetjamar i 8 sekunder. 8 sekunder. Og så kommer
strongt i natt. Hatt det ja. Hver venter jeg meg? Hver venter jeg meg? Jeg vil nusle alkohol, stoffer, pornografi, ikke alltid avvarska av liston og synd. Det kommer mengan til man fludjar fra omstøven. Det så torsførst. Det så nekker ofrier. Det så nekker stress, så nekker strongt, mot sinne og bruk for jeg bråda fra oss. Og man opplever en stuttan njøting av synd, og haps, du bonden. Du bonden. Og du kan missa alt. Han nok kan missa alt. Synd kan øya til et liv. For det er tuttning hver ferie. Hver vendig bare med liv. Men orkos legger den til at du kan oppleva godlefullnar, god i himmelen, at du hever han, tråd og ångonøren etter, og hjørne. At oppleve god, at god gjør til fri, god gjør til kvult, god er å slappe til sinne, god teker strongtene, hvor ikke har sår samfunnet ved god. Helt for ærestand, og rosa andalige sinne. Du skriver Paulus, gledes du i herranon, alltid. Gledes du i herranon, alltid. Søk herran, lær deg kjenne herran. Han bruker andre år her. Men så sier han, så skal frier Gud så står på alt vid, varveita, gjørst og hoksan tikkara og i Kristus. Hatt er målet, er frier Guds varveiter til sinne. Det her er skuld til. Det her er skuld til. Så det er varveiter til det friska sinne. Så det er varveiter til det var orvetjen, tanntilstanden og til en liv. Er det andre ting? Jeg har også haft en tøyne i det. Kunne de rusa med tøynene? Kunne de avvarska med en andel tilstand? Når du høyre om futjakrepp og krutsch, og kunne få alle hans krepper, og ganske stor krutsch, og verla sprøydingar. Mange det er vant av dem av det. Det er mulig at det for framman. Det er mulig. Og mange bei tryggvande ikke. But ung lamma i ötta för framtiden. Och det vanta att akkurat för framman och till inte positivt. Och det skiljer ordla väl. Hvis tøynden sånn, skiljer til ordla väl till allt grund till öttast. Om du inte hever frien och god. Allt grund till öttast. Om du sinne inte kviler god. Om du inte lärst det. Jesus sier, Jan lærte Janne, at det skulle være tetjen i sol og måne. Havnen skulle brusa. Vånløse skal komme tjoner. Mennesker skal ørmaktas av tog som kommer i hjørna. Men ta det hente, hva skjer så? Hva skjer så? Hva er rattor kristen hukkbord som fokuserar? Hva er rattor kristen hukkborer, tilstander, andalige. Jesus sier, ta det skjer litt ta høtten tikkara, ta nær endeløsing tikkara. Hatt. Kan jeg kvile sånn her? Jeg må hva skjer. Jeg må omstøver. Kan jeg kvile gode? Kan jeg varve fokuset og i øtlen omstøver? Hatt er tøytning. Verleisen er tøyt fokus, det kommer dominera tøyt sinne. Valde myrskursens veit her. Jeg skriver tøyentene i det, de videre til. Jeg skal gjøre filmaner, de videre til. Jeg skal skrive bøkene videre til. Hvis de kunne få at et sinne, så dominerer de til en liv. Det er visst Peter reisende. De skriver han brev. Og avgjøre deg. Varveit fokus. Vær klar. Vær tror. Langt ned her. Minnes noen annen sjøene jeg var 12 år gammel, jeg hørte Nicodemus Sambalsen, Emse, sangen her, bare si årene, ja, god, trykve heldur til her.
To menga visste mer at lyften de halta. At tutt stendur fast. Hatt her du i et vittne, hatt det her vi oppleva. Ta ting kommer inn som torfer. Ja, hoa missa måte spruka god der og hitje atteretter. Så kan bare si at lyften av heldet. Lyften av heldet. Ikke at slappen undan røntgen og avbjørngen, men kommet i jøkken, sikrand, sterskar, bonar, hatt jeg lyften av heldet, jøkken alt hatt her. Leite held til herran, vend jeg dreier fra det goddommelige kjeltene, alt det som heimrika rusade vi, det som heimren bjøa til her, så bare herren kan bjøa til her. Da løtene sitter jeg kvann det, og til tøtning, at søtja herran, at bya, at grunta av herran, at lesa, at lusta, et sånn, at boja. Så ta i oppliv i herran, tjøkken dagen, ta i røkte mot samfunnet i andan, ta oppliv i herran. Og det er det som mer nå. Ja, ta tra i onkon ørn etter av hjørne. Så, verklig reier, sier han, ta punkt 8, verklig reier. Ver edruer. Ver edruer. Var var sinne chatar. Så du kan svara til reier. Så punkt etter. Så ender jeg. Og det han sier, set helt og fullt våntykkere av nøyene som tykker veitest i oppenbering Jesu Kristi. Jeg har alltid 2 punkter. Tøtningren er å fokusere til det som kommer. Det som kommer. Og suttja livet kommer. Og tilværende. Alt som det i ljøsen er av tog som kommer. At jeg lærte himmelen, dørtene, filtrera alt mot liv. Hatt det utøytning. Et la misse kjøtt mot. Ta du gjør til alle årgods, ta rensar til sjølvan. Ta du ikke gjør til, ta rådfest ut i sånn heim. Og to dolkat. Jeg må lære at sleppa. Det er sånn heime. Hvis det er sånn heime og alt du hever, så kommer trångt til den. Så kommer strångt til den. Så kommer strångt til den. Og stress. Og øtten. Tøy. Løyve fullt av. Nei og lentighet. Og selv om du hever suksess, du hever bare meira missa. Ja. Meira missa. Og til å bli gammal. Til å bli sjuk. Og til å døyr. Og til å være ikke vitter. Hatt er stress. Det var en drottning som la det av det sønskjene. Hennes siste år var så... Hennes siste år var alt på et rydgjedomme. For bare en liten løt til å trett. Av sin liv. Også man kommer her til man eier alt. Du eier alt, men til ånga nytt. Du misser det. Og du vil gjøre alt for bare en liten løt til å trett. Hatt er heimeren. Elsker ikke heimen lærer årgods. Heller ikke øttast heimen lærer årgods. Begge 2 er verslighet. Begge 2 kommer å drena livet til deg. Begge kommer å takke fokuset ut til liv. Det som hever tøtning er suttje livet nere som man får bo i fast. Vi er gjester. Vi er utlendingar. For noen annen søyan tar ferie seg jøknat og møter det hardt rakt land. Herja land. Og sette en busse først, og så flikkvaren noen, jeg var ved heim, og det var bare en tanke som får drøkt meg. Eneste en tanke, det var det her, jeg er så glad for det, at jeg var ved heim. Dette ikke min enda stø, mitt feramal. Dette bare en forbøyfart. Kan jeg i forhatta til mitt kristna andre liv. Mitt liv er nere en forbøyfart. Er ved heim. Og jeg har det tydelige framfor meg. Også det er øtlen kaosen, øtlen kaosen, at jeg var handan hukkboren. Jeg lever i hæsen tilstanden andelig. Hei, det er gjort vitt. Gås vil ta sikna til liv. Jeg står veverlei for måldejokken. Og da står kritsbrester og jeg står omstående gjørst og testbelier.
Og det sannlukt, vi forgenker, skjønner ikke? Det blir. Men det var handan tilstand. Det var tøtning. Så her var 3 punkter. Vi orvætjen. Vi virkelig reier. Vi virkelig steger. Vi fokuserer. Punkt 2. Vi troer. Vi troer. Det er bjarga til sjølven. Let ikke slippe inn som køver hattar her, som trekker hattar fra her. Få temer av den sinne. Av tanken om. Det som avvarskar det. Få temer alltid av tog som de tankene som sier at du meknar ikke. Paulus sier alltid ment til honom. Som gjemmer sterskan. Allar omstøver min liv. Og han sier kvætar gåar og rinkar. Alltid ment til honom. Som gjemmer sterskan. 3 punkter vi fokusera forboi hetta liv. Etta kommande filtrera allt det som det fer i jöknen. Og gjør som liv. Og vi det såg henter. Vi der kun omstøvan. Lät hæs gjerast grunnleggjande og sin personliga, andaliga og dagliga deg. Jesus sier til trygg var god, trygg var mer vi. Vi husker på det vers her fra Johannes 15 som sier på til stingene her. Her Jesus sier hette har vi talet til tikkara for at de skulle ha fri i kvarjon i sånn heimenon og yoga, meditasjon, alkohol, sex, ferion, penkon, fri og mer, sier han. Fri og mer. Og i heimenon har de trångt. I heimenon har de trångt. I heimeren forgånger. Bygg ikke til liv, til kjensler, til sinne, til hjärsta, til mal, til framtid i heimen, ansetter. Og i heimen har de trångt, men sier han, veri horester, her kommer da. Jeg har sikra i heimen. Han sier, til trygg var god, trygg var med vi. Det er parsrat. Det er parsrat. Jeg skal enda. Herre, takk for det, at Herre, to hever atlaner vi okkon, at virka ui okkon. Og allar omstøver, alt som færre jøkken her, har jeg kan dreja med nyer, et har jeg kan leta til, bruka til å gjøre meg til nekka fær, at gjøre meg fullkomnan, og heilan, så ikke vantar av, som Jakob sier her, i sin brev. Her er bedt om at vi velja hatta settna her. Hjelp oss til å fokusera fær. Her hjelp oss til å være i en andalen tilstand. Her vi til reier her. Her vi til andal i etro. Her vi til å fokusera. Og det som kommer. At det er som løvene har vi trångt her. Men her det kommer noe bedre. Og vi har til å vågne. Her hjelp oss til å suttja. Alt løve, alle omstøver. Og gjør sånn her fær. Her takk vi så det her ordet vi prætika for hjelp oss takk ordet til okkon og lette ordet til å slippe mynd okkon her. Jeg sa det vi ber for du som etter det er bare sammen som vi er nå, samfunnet som vi er nå, her sikna til løtene til okkon. Vi får møten som vi er kvalitetsen til talar fær. Mest av den biden vi får heim her. Vi får heim vi som her her. At røkta okkar samfunnet vi tek for seg. Hvor ser kvante. Jeg kommer til å kjenne til feir. Her så vi kan oppleve frien, gledene, kvulten her, kraftene, som bare to kan skjøve. Som bare to gjør her. Be av til ham. Og i Jesu navn. Amen. Vi får nå høre kåren enda hesa løtna. Vi sanns nå carry me home. Og Google Translate sier bare bear me home. Men det er om at vi som tryggvante vet er fremmant og gestur i hesen heime. Og vi feras heime til Jøsare London. Vi søker at det kommer. Det er Jenny Old som synger solo. Og kåren synger under
til Marion Wolle som har kørløsene. Løtan kom at enda. Og vi får bjøa tikkun og en nottrabita. Det borrat hinmena forrenge. Og færre til endanar og mina bornon. Og fære tikkun oppa til lesken og i koppen. Og færre så fra bornon, så plass for de neste å komme fra med. Glutenfritt brei, som best atla tøymon som har tørvat og era bornon. Og det mest vi skjelte. Her noen bor, og det i atla til de som har tørva sitta til bor medan de etter. Og så får vi vite at bedik når man møter stundslig atter til neste møte, som klokka 19. Kanskje vente nøste innan trender vi klokka 18.45, tog at det er møte for i utvarsp. Så får vi vite sinja nummer 24, og en hyre gaur herre der.